For aller første gang skal et tysk reisebyrå fly charterturister rett inn i den norske fjellheimen denne vinteren. Bak den nye reiselivssatsingen står tre konkurrenter. Flyplassen ved Fagernes i Valdres er ikke stor, men likevel utgangspunktet for en solid satsing. Det er nesten julaften, bursdagen og 17. mai på en dag å få en svær operatør fra Trolltours fra Düsseldorf til Fagernes. Dette er moro. For turistbransjen på Beitostølen, Geilo og i Hemsedal har fått avtale om charterfly fra Tyskland hele vintersesongen. Målet er å gi de store vinterdestinasjonene lengre sør i Europa seriøs konkurranse fra nord. På vinteren er det full aktivitet på ski. De tre konkurrentene, Beitostølen, Geilo og Hemsedal, har slått seg i lag for å kapre de tyske turistene til den norske fjellheimen. Vi hadde aldri klart dette her alene, bare Beitostølen. Uten å ha samarbeid med Geilo og Hemsedal, så hadde vi aldri fått det her. Men det er en risiko. I know that it's very difficult to sell around the world, and people are always concerned about the costs, the darkness of Norway. But once you get a customer to Norway, they never ever go back anywhere else. Why would you go and ski in France, for goodness sake? Hotelleieren er uten tvil optimist. Det går ikke an å være nervøs når man har fått avtale med en sånn stor aktør fra Tyskland. Det er bare å glede seg. Sjakk-OL startet i Tromsø i dag, og med en spillere fra 174 land setter seg